Ja. Har du huska på kvikklunchen da, Jeppe? Nei faen, den glemte igjen hjemme. Du skulle jo huske på den, du. Sorry. Sopp. Har du huska det andre da? Drikke, for eksempel? Ja, det har jeg huska på. Og jeg tok med noe annet mat også. Bra. Tek du ut sekken bak i pol? Ja. Med det sitt underlag, Jeppe? Gjorde det, ja. Er du også med det sitt underlag, Kim? Ja, det er. Skal vi gå inn, eller? Ja. Vi skal ut. Kan du hente vete og gå det, Jeppe? Med? Du. Hvorfor må jeg gjøre det? Hvorfor kan vi ikke pålige det? Ja vel, greit da. Er du redd for mørket, Jeppe? Tapp igjen på han. Hallo? Hvem der? Holder du unna meg? Jeppe har vært lenge borte da. Sikkert gått til litt vill eller noe. Dukket han opp snart, tror jeg. Han har ikke dukket opp enda. Hvor kan han ha blitt av? Vet ikke, men han har brukt veldig lang tid nå. Hva er det han styrer med egentlig? Jeg vil ikke gå inn i skogen for å sjekke det i hvert fall. Jeg er redd for mørket du har. I redd for mørket. Ikke vær dum. Jeg skal bare sjekke. Dust. Vi går inn igjen. Ja.
Fan. Bäst tillbaka han heller. Fan att de blir nöjd blir jävligt rart. Vi måste se om vi filmar det.